Hva vi synes er best med Syden, liksom? Det er ikke så sabla dyrt som det er i Norge. Altså utflukter og lære om den lokale kulturen. Altså, vi har øvd Lise, min kone, på opptelling, og vi har øvd på å spise middag ute, og det er ikke mopp. Dette blir så bra. Så får man jo dratt på stranda, og så er det jo gutter der, da. Ja. Det som er chill da, er at alle damer er litt mer sløts i Syden, da. Så det er ikke noe stress å hukke, liksom. Det som er litt sånn upraktisk, det er at jeg alltid må spørre om en ekstra seng. Men liksom, når du skal til Syden, da, så er det jo litt viktig å ha bra kropp, da. Så vi har liksom trent, vi har trent et par timer i uka, liksom. Ja. Litt mer, kanskje. Ja. Unnskyld at jeg spør, men dere dro ikke frivillig til Syden. Var det ikke Siv og Erna som kastet dere ut? Jeg stemte Senterpartiet, da, så det er ikke mitt ansvar.